Nå skal jeg snakke om Karen av Alexander Kielland. Denne novellen ble skrevet under tidsepoken vi kaller for realismen. Den synes jeg var utrolig fascinerende, det er derfor jeg valgte den. Du har parallellhandlingene, du har veldig alvorlige temaer som blir tatt opp. Teksten er jo utrolig tragisk. Og så er det jo interessant med det at du må lese veldig mye gjennom linjene. Fordi ingenting ble skrevet rett frem. Du har utrolig mye symboler, utrolig mye som kan bli tolket som noe, da. Og jo mer du leser teksten, jo mer finner du. Så nå skal jeg ta et lite sammendrag av hva som skjer. Handlingen starter på Krarup Kro, hvor Karen jobber. Hun er beskrevet som vakker og uskyldig, og alle synes det er noe mystisk og drømmende over henne. Hun er veldig dyktig på det hun gjør, hun er høyt respektert, og i starten går alt bra, og alle er fornøyde. Helt til post før han kommer. Når hun merker hans nærvær, begynner hun å gjøre feil, og etter en stund så blir hun borte. I mellomtiden så skriver Alexander... Nå skal jeg snakke om mine tanker og hvordan jeg opplevde denne teksten. Som jeg sa i denne teksten må du lese veldig mye gjennom linjene, og jeg måtte ta mange antakelser. For eksempel detaljen med at Karen kjole var blitt litt for trang, vil vel ved første øyekast ikke kanskje virke som det betyr så veldig mye, men med informasjonen som kommer senere, tror jeg det gjør det. Når Anders Poskar og postføreren kommer til Krarup Kro, så sier han «Det var doget fandens jag han alltid har for å komme seg til Krarup Kro». Og da kan man lure på hvorfor mener Anders at postføreren har slik et ønske om å komme seg, et hastverk om å komme seg til Krarup Kro. Hvorfor tror du han vil det så veldig inderlig? Når Karen oppdager at posten har kommet tidlig, så smyger hun seg til kjøkkenet, og alle disse hendelsene er litt rare. Beskrivelsen av postføreren når han kommer inn til rommet er også veldig romantisert. Det står at lyset synes å kaste seg forelsket over den røde farve, og at han var til et vidunder av skjønnhet og prakt, som er en veldig spesiell måte å beskrive noen, da. På hvis det ikke har noen betydning i novellen. Karen begynner å gjøre feil, kanskje hun er distrahert av postførerens nærvær, og det nevnes to ganger at Anders Poskar har oppdaget noe, eller innsett noe. Første gang er etter postføreren kommer fra Krarup Kro, med et glimt i øynene og røde skinn, og Anders Poskar smilte og sa at han begynte å forstå hva som skjedde. Og den andre gangen er helt på slutten, når Karen er borte fra Krarup Kro, så står det ingen kunne forstå det, unntatt Anders Poskar og en til. Og der vil jeg anta at den ene til er postføreren selv. Hun får veldig sterke følelser når hun innser at postføreren har kone og to barn. Og det vil jo tilsi at kanskje at det ikke bare er en affære. At hun trodde faktisk at postføreren kom til å gifte seg med henne, at han elsket henne, men så finner hun ut at han bare utnyttet henne, og at hun nå er i en veldig seriøs situasjon. Og det beskrives at hun tok seg til hodet, at hun tok seg til brystet, og kanskje det er tegn på fornuft og følelser, og at hun føler seg veldig utnyttet, og at hun burde tenkt mer på fornuft enn sine følelser. Når hun hører madammens stemme, så får hun veldig panikk. Og det jeg tror er at hvis det bare hadde vært en affære, så ja, veldig trist, men jeg tror ikke hun ville reagert så alvorlig, men hun ble så redd når hun hørte madammens stemme. Og alt dette får meg til å tro at hun var gravid. Nå skal jeg snakke om mine tanker og følelser og hvordan jeg opplevde denne teksten. Som jeg sa, må du ta mange antakelser når du må lese mellom linjene i en sånn tekst som denne, og tolke mange symboler. Det første du på en måte merker er at Karens hverdagskjole er blitt for trang. Og det er jo rart at hun skal logge ut på seg så mye.
når hun er ganske fattig, virker det som at hun jobber for den. Hun jobber for alt hun har. Hun har ikke noe overdåd. Så det er rart at hun skulle lagt på seg så mye. Så har du det at når Anders Postkar og postføreren kommer inn, så sier Anders Postkar, det var doget fandens jag han alltid har for å komme seg til Krarup Kro. Og hvorfor har han det? Hvorfor har han så inderlig lyst til å komme seg til Krarup Kro? Når Karen hører at posten har kommet, så smyger hun seg også ut i kjøkkenet. Og så synes jeg også beskrivelsen av postføreren er veldig romantisert. De skriver at lyset synes å kaste seg forelsket over den røde farve, og at han var til et vidunder av skjønnhet og prakt. Og det er en veldig spesiell måte å beskrive noe på, hvis han ikke har en stor betydning i novellen, da. Og så har du det med at Karen begynner å gjøre feil, hun serverer til feil personer, hun roter veldig mye når hun merker nærværet hans. Og så nevnes det to ganger at Anders Postkar har forstått noe som ingen andre har. Første gangen er etter postføreren kommer fra Krarup Kro. Han har røde kinnene, han smiler fra øre til øre. Og det står, Anders Postkar smilte også på sin egen måte. For han begynte å forstå. Og hva var det han forsto? Og andre gangen er helt på slutten når Karen er borte. Og det står, ingen kunne forstå det, unntatt Anders Postkar og en til. Og den hemmeligheten, den tingen bare de tre visste, var nok det at Anders Postkar og Karen hadde en affære. Hun får veldig sterke følelser når hun får vite at Anders Postkar er gift. Han har to barn. Det beskrives at hun tok seg til hodet, til brystet. Kanskje det er et tegn på fornuft og følelser, at hun burde kanskje tenkt på den første mer enn den siste. Men hadde det bare vært en enkel affære, så kunne hun vel, ja det er trist, men hun kunne jo riste det av seg. Men hun blir veldig lei seg, hun blir jo nesten, får nesten panikk, særlig når hun hører madammens stemme. Og dette tror jeg er fordi hun er gravid. Hverdagskjolen som er litt trang, panikken, det å føle at du ikke har en utvei. Ingen utvei. Og på den tiden var det ganske seriøst å ha en løsunge, å være gravid og ikke være gift. At da, ifølge lovens navn, så har ikke barnet ditt en far. Hun hadde ikke noen til å forsørge seg. Hvis hun fortalte postføreren det, ville han kanskje bare si at hun løy. Det var virkelig ingen utvei for henne. Så når hun hørte med denne stemme, så fikk hun panikk, og da rømte hun ut i heden, eller det jeg vil tro, at hun tok livet sitt. Vinden tror jeg er skjebnen. Vinden som farer fra øst til vest og over hele landet. Først har du et frampek, eller et lite hint, når det står at vinden tok ordentlig tak i postvognen. Og så til slutt så står det at vinden kaster seg inn i klitten. Det er det siste vinden gjør. Og da tror jeg, det tror jeg også er et tegn på at Karen Stakkars tok sitt eget liv. Denne teksten er en advarsel, eller en kritikk av, kanskje ikke Karen. Selv om du ville tro det ved første øyekast, så tror jeg ikke det er Karen det er en kritikk mot. For Karen er beskrevet som alvorlig, taus, vakker, flink på det hun gjør. Er hun ikke en perfekt jente for sin egen tid? Så jeg ville trodde at hvis det kunne skje med Karen, så kunne det skje med alle. Og da er det vel mer en kritikk til alle rundt henne, eller samfunnet, enn henne. Temaet vil jeg tro er svik, løgn, kjønnsroller, rang, utroskap og kjærlighet, og kanskje mer enn alt sånn, ja, svik. At samfunnet er litt ute etter å ta det, da. Og den jakten mellom haren og reven er kanskje litt sånn, ja, jeg tror reven symboliserer postføreren og kaninen haren. Kaninen er vakker, uskyldig, naiv. Reven er slu. Men reven kan også symbolisere samfunnet, at samfunnet er ute etter å ta deg. Det er naiv og ung kjærlighet.
Og så har du spesielt det som kommer helt på slutten, når det står «Men når gamle folk vil gi ungdommen en riktig alvorlig advarsel, pleide de gjerne å begynne så deles. Det var en gang i Krarup Kro en pike som het Karen.» Og det er veldig sånn «Oi, noe forferdelig må ha skjedd med henne». De bruker henne som en advarsel. Det som skjedde med henne må ha vært forferdelig. Og jeg tror det har veldig mye å gjøre om farene ved å være en ung jente. Og at dette kunne skjedd med en vei. Så budskapet er kanskje det at samfunnet ikke er perfekt. Alexander Kielland var jo kjent for å være ganske radikal. Så jeg tror at kunne dette skjedd med Karen, kunne skjedd med en vær. Og samfunnet er urettferdig.